tenker bare på kanskje det var best om du tok den reisen alene. Konseptet er tro, håp og kjærlighet. Damer, de er faen ikke til for å høres på. De skal kjøres. De skal kjøres hardt. Jeg er dødsklar. Jeg vil knulle. Naturen, sant, har spilt meg et lite puss, og evolusjonen har fucked up. Vi lever av å formidle gatas elendighet og liksom sosiale problemer. Se på meg da, for faen. Jeg er nødt til å ha oppvaskhansker på jobben. Ja, men gjør noe faen i hele fucking Oslo da. Der er gratis alkohol hele kvelden. I had those treetops up my ass for 2 years. Dette er spennende. Dette er romantisk. Dette er det mest romantiske jeg har vært med på.